Det er vigseldag! Var det kult, Bobo? Jeg har akkurat stått opp og har tenkt til å begynne å fikse meg allerede, så jeg er i god tid. I år, i motsetning til i fjor, så har jeg et veldig laid-back antrekk, kan du si. Fordi jeg føler at i viksen der, så skal du ha på den fineste kjolen du har, med mest mulig diamanter, og den skal være kort, og håret ditt skal være langt og bølgete. Men da tenkte jeg at jeg har lyst til å gjøre det stikk motsatte. Så jeg har DIY-a et antrekk. Bli med, så skal jeg vise deg. Dette er egentlig hele antrekket mitt i dag. En kjempestor oversized genser. Og på baksiden så har jeg malt med rødt, så det skal se ut som blodet til mine fiender. Hashtag annonse. I tillegg så skal jeg ha bølget hår, noe som er veldig lenge siden jeg har hatt. Det pleier jeg aldri å ha. Og så casual sminke. Fun vlog! Vi skal være på hotellrommet til Martine om ikke så alt for lenge, så jeg har faktisk ikke så god tid som jeg tror jeg har, tror jeg. Så det er bare å sette i gang. Det første jeg skal gjøre i dag er skin routine, og så skal jeg ta videre til håret, fordi jeg skal bruke denne tangen, som jeg ikke har brukt siden seriøst barneskolen, så jeg vet ikke om det blir bra. Derfor har jeg lyst til å gjøre det først, så hvis det ikke går, så har jeg tid til å tenke på en ny plan. Så skal jeg ta Mario Badescu Skincare Facial Spray. Så skal jeg være litt ekstra fancy i dag og bruke sånne til å ha under øynene. Vi har fått beskjed av Lundefull at vi skal være der rundt 5:30 på hotellrommet. Så det er bare å kjøre på. Jeg er så spent på om det her ser ut som jeg har tanker om oppe i hodet mitt. Jeg tror vi alle er megaspente på det. Åh, det her bringer tilbake minner. Altså, se på det der. Jeg vil liksom at dere ikke, jeg tror ikke at jeg skal gre igjennom det. For å si det sånn. Dette er så langt jeg har kommet, og jeg skal nå ta med disse. Det var sykt digg. Jeg har forresten aldri skjønt meningen om å ha sånne greier under øynene, men jeg prøvde for første gang i denne videoen, og for første gang i hele mitt liv så har jeg fått tørre eye bags. Så når jeg er helt tørr under øynene, så de sugde. Folk kommer til å tro at jeg har bad hair day, og I love it. Så cute! Jeg vet at dette ikke er alles cup of tea, men jeg pleier som regel bare å ha enten rett hår eller krøllet hår, og ikke gjøre så mye med håret, så det å gjøre noe som dette er så gøy. Jeg føler meg som en middelaldrig mor, faktisk. Så nå skal jeg bare gjøre sminka med, og så skal vi se hvordan alt blir til slutt. Da er sminkelooken klar, og jeg føler meg utrolig klar for viksen. Jeg tror jeg er litt mer underdressed enn the rest. Men er ikke det liksom halve poenget da? Altså ankommet hotellrommet, og nå er det drinker å bjuda på. Sofie har akkurat lakkert den ene tåa si, og make it helt feil. Martine er nede og henter lader. This is how it starts. Dette er så luksuriøst det ser ut. Og her er Joakim. Skal ta seg sitt Influencers Awards. Dette ser så classy og fancy ut, altså. Jeg gjør det! Det var livet! Det er så bakgrønt! Svipe opp! Hva kommer det da? Er det Ariana Grande? Det er Ariana Grande. Jeg tror det er det. Nice! Det er mitt da, skal du se! Please, please! Det er så gøy! Det er så gøy! Hvorfor gjør vi dette? Så vanskelig det er. Men du bruker det mer enn liksom 30.000 der. Ja. Nei, vi snakker alle situasjoner. Så snakket vi med piano, så så jeg piano. Jeg vet ikke at det nå skal bli vanskelig for meg, Cornelia. Hello, it's me, Martine London. Yeah, I'm yes, really I want like to buy the whole country. Yo quiero una hamburguesa con queso, please. Perfect.
Oh, ok. No, no, no. Si. Bye. Adios. Bye. Hva er det her for noe? Au. Jeg vet det. Gi meg terningkast. Gi meg terningkast. Gi meg terningkast. Gi meg terningkast. Hva er det som er på ryggen din? Bæsj? Et godt stykke humor der fra selveste Martine Lunde. Nei, det er annonse! Woo! That's my girl! That's your girl! That's my girl! Hva er det annonse for? Dick! Dick! Jeg får se gjenselen! Woo! Kul! Hun er søt, ikke sant? Cornelia er nydelig! Åh, skal vi prøve å få den nye YouTube-en da? Thumbnail! Thumbnail! Thumbnail, Martine. Thumbnail. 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 Og så kommer jeg meg. Jeg så bak. Dette må ha sånn drippenese, det er sånn, det er meg. Porsche, hva er det du driver med? Altså, wow. Stemmen til Jorunn Stensen inn i monitor daglig, fordi da føler jeg at jeg på en måte hadde fått litt mer ro inni min indre sjel. Det vil jeg bare si. Jeg burde ha en drøy bakkast for noen år siden, så jeg kan ha en drøy topp på det. Og tror du aldri jeg kommer til å vinne en pris ever igjen, egentlig, siden jeg ikke begynte å være politisk korrekt. Så jeg står i forrige prisen jeg vant. Veteran i bransjen med regnet. Jeg møtte en så baby. Martine, du ødelegger klippen min, skjønt. Jeg orker ikke. Vinneren av årets influencer er... Som lurer på hva vi tenker om alt drama som skjedde på Vixen, så vil jeg bare si at vi vet ikke helt hva vi skal si. Så jeg vil ikke at jeg skal komme i noe trøbbel, så hvis jeg la Bobo si det, så tror jeg at færre vil bli sinnet på henne enn hvis jeg sier det. Så Bobo,
do your things. Jeg synes at alle skal være snille mot hverandre, og ikke være slemme. Ha det! Sånn.